de tidligste levende bildene vi har som kan knyttes til norsk arbeiderbevegelse, er denne filmen som viser 1. mai-feiringen i Kristiania 1908. Filmavisen fantes ikke på denne tiden, men det ble laget såkalte aktualitetsfilmer, og vi kjenner igjen det gamle Folkets hus på Jungstorvet, Torgata, Kirkeristen og Vals plass på Tøyen, hvor 1. mai-togene endte opp på denne tiden. I avisen Sosialdemokraten sto følgende referat. Hva der gav toget i går en særlig betydning var kvinnenes store deltakelse. De hadde møtt mannsterkt frem under sine respektive faner og utgjorde meget over en tredjedel av hele toget. Dertil kom at kvinnene marsjerte meget vakrere enn deres mannlige kollegaer, hva man ikke kunne skulle vente av rekrutter. En overveiende del hadde neppe gått i tog før. De marsjerte så kjekt og freidig, sluttet godt på og holdt utmerket retningen i geleddene, at det var en fornøyelse at se. Her står Norge og Norden sammen med de øvrige, og vi føler det som en glede og en stolthet å være fremste fylkingen når det gjelder å hevde organisasjons- arbeiderklassens interesser og bære sosialismen til fram i vårt sinn og i vårt samfunn, bære den fram til seg. Dette er det eneste kjente filmopptaket vi har av Martin Tranmæl, hvor han framstår som den glødende agitatoren og som den magnetiske personligheten han i virkeligheten var. Siden debuten som 1. mai-taler ved et jernbaneanlegg i Nord-Trøndelag i 1903, og til dette opptaket ble gjort på Jungstorget den 19. mai 1938, hadde han, etter egne beregninger, holdt over 5000 taler. Av disse 5000 talene finnes det altså bare 26 sekunder dokumentert på filmrull. På disse bildene har vi gått 15 år frem i tid. Året er 1923, og vi ser 1. mai-toget marsjere inn på Dælinga idrettsplass. Dette er midt under den interne og turbulente maktkampen i norsk arbeiderbevegelse. En splittelse som først resulterte i dannelsen av Norges sosialdemokratiske arbeiderparti i 1921 og dannelsen av kommunistpartiet i 1923. På vei opp til talerstolen ser vi den på mange måter romslige LO-lederen Ole O. Lian. Akkurat som Tranmæl var Lian en gudbenådet retoriker. Somme tider kan riktig nok de konservative krefter gå omkring som en tambjørn med ring i nesen. Og fremskrittets makt kan trekke den efter seg. Men så at der våkner det slumrende vildyr, og det blir mannevond, og truer med å ete opp både fremskrittet og dets frukter. En slik tid har vi nå, og den norske reaksjonen er våknet akkurat som trollet i eventyret. Den har luktet kristenmannsblod. Så kom talsmannen for den radikale fløyen, redaktør Olaf Scheflo. Scheflo fulgte kommunistene ved splittelsen samme høst. Det er uholdbare tilstander i partiforeningene nå. Da jeg for kort tid siden diskuterte partistriden i en fagforening, satt en av de mest kjente høyresosialister og brisket seg på første benk i salen. Hå, ikke nok med det, men han kastet seg inn i debatten på Tranmæls side. Skal vi enda ikke være ferdig med den slags gjenferd? Når det sies at vi har leflet med venstre, vil jeg si, man skal ikke snakke om strikke i hengt manns hus. Jeg tror at gjæret er lavere mellom venstre og Tranmæl enn mellom venstre og oss Moskva-menn.